Du, det var utrolig hyggelig å få lov å være konferansier. Veldig spennende å få lov å både møte så mye bra filmfolk, bransjefolk, men også få lov å dele scenen med fantastiske musikere. Og publikum var flott, så det, nei, det var en opplevelse. Nei, jeg synes at hele kvelden var et stort høydepunkt.